La meg starte med å ta opp det forslag Høyre står sammen med Fremskrittspartiet om. I en tidligere merknad så står det at komiteen vil vise til at Norge er en av de verdens største givere av bistand, målt som andel av bruttonasjonalinntekt. Komiteen mener det er viktig at norsk bistand administreres under et tydelig og etterprøvbart regelverk. For å sikre en mest mulig effektiv bistandspolitikk er komiteen enig med forslagsstillerne, og dette var et Høyre-forslag, i at det må være åpenhet om hvem som mottar norske bistandsmidler, hvordan midlene anvendes, og graden av måloppnåelse i de ulike bistandsprosjektene. Dette er hentet fra innstilling S82 2010-2011. Denne komitémerknaden mener jeg også kunne ha funnet sted i dette forslaget. Dette er et godt forslag. Dette er et forslag som fortjener å bli vedtatt, men like fullt er det viktig å sette noen merknader med det. For det første, det er per i dag et godt system for evalueringer som ligger til grunn. Det er rapporter til Stortinget gjennom budsjettdokumenter, det er Norads egne resultatrapporter, og la meg legge til at jeg synes den årlige resultatrapporten har blitt svært god. Der er rapporter og offentliggjøring av faktisk forbruk gjennom Norads statistikkportal. Der er Norads evalueringsfunksjon, og der er også satt i gang et eget varslingskanal i 2008, og bruken av PTA, altså plan, tiltak, avtale, gjelder nå hele UDs tilskuddsforvaltning, og det kom i 2009. Summen er jo at mens departementet i 2009 forvaltet om lag 86% av bistanden, så hadde Norad ca. 12% forvaltningsansvar av bistanden. Men det tar jo ikke vekk det som jeg mener er hovedankepunktet mot regjeringspartienes nedstemming av dette forslaget, nemlig at i Norge så er ansvar for utførelse, evaluering og kvalitetssikring i noen grad tillagt samme instans. Så mener jeg at Norads evalueringsavdeling har en stor grad og skal ha en stor grad av uavhengighet. Men det handler om hvordan dette blir sett, også av andre. Og jeg mener at alle de positive ting som Svein Roald Hansen trekker frem på vegne av regjeringspartiene, fullt ut ivaretas dersom man også har en fullstendig uavhengig evalueringsenhet ut forbi Norad-systemet. Og da de spørsmål som både Høyre og Fremskrittspartiet trekker opp, vil bli besvart gjennom den uavhengigheten. Og evalueringen vil ikke bli dårligere, men den vil faktisk bli bedre av det. Men det store spørsmålet her handler om hvordan pengene anvendes. Og det mener jeg igjen er et spørsmål som vi kan trekke inn i denne saken her, fordi at hvordan evalueringen foregår har også med signaleffekt å gjøre. Det har hvordan vi dokumenterer at pengene går til de best mulige prosjektene, og da mener jeg at vi hele veien skal ha en løpende og ærlig evaluering og offentliggjøring av dokumenter helt ifra søknaden på den ene siden til den siste detaljevalueringen er ferdig på den andre siden. Og vi må som politikere være alltid streven etter at pengene går til de prosjektene som er best mulig i forhold til de mål vi setter oss. Så mener jeg at et av de problemene som vi faktisk ser, og som regjeringen har i noen grad snakket om, men i liten grad fulgt opp med handling, er hvordan vi kan bruke evalueringene for å vri bistanden og vri pengene fra de som leverer i mindre grad til de som leverer i større grad. Det, skulle jeg ønske var noe vi i mye større grad fikk muligheten til å debattere i detalj. For får vi det til, ja, da har norsk utviklingspolitikk kommet et langt skritt videre. Jeg mener det er grunnleggende positivt at de nå i det minste tar det opp i ordskifter, men når en legger til grunn regjeringens politikk i løpet av de siste 6 årene, så har dette blitt noe bedre, men det burde ha blitt vesentlig bedre. Så la meg bare si, at jeg mener at dette forslaget er godt, og det fortjener å bli vedtatt.